I denne leksjonen så skal vi se på noen grunnprinsipper i reguleringsteknikken. Vi skal se på hva regulering er. Vi skal se på hva skalverdi, R-verdi og avvik er. Vi skal se på hva pådrag er, og vi skal se på hvordan en reguleringssløyfe er bygd opp. Vi begynner med et eksempel. Her ser du et trafikkskilt med en fartsgrense og et speedometer i en bil. Vi tenker oss i dette eksempelet at fartsgrensa angir hvilken fart du skal holde. Sånn er det ikke i virkeligheten, for fartsgrensa er egentlig en maksgrense, og det er lov å kjøre senere, og det er faktisk påbudt å kjøre senere dersom forholdet tilsier det. Men i dette eksempelet så tenker vi oss at fartsgrensa angir den farta du skal holde. Og farta du skal holde, den kaller vi da så klart for en skalverdi. Speedometeret viser at jeg kjører i 220 km i timen. Speedometeret viser den farta jeg faktisk holder, og det kaller vi for en R-verdi. Nå har vi farta vi skal holde, og vi har farta vi faktisk holder, og forskjellen på de to, det kaller vi for et avvik. Avviket, det er skalverdien minus R-verdi. Og dette, det er grunnprinsippet i reguleringsteknikk, at vi ønsker å holde avviket så lite som mulig, så nær null som mulig. I vårt tilfelle så er jo skalverdien 30, R-verdien, altså den farta vi faktisk kjører, det er 220. Og hvis vi regner ut dette, så får vi det til å bli minus 190. Og vi ønsker at det skal være null. Det er grunnprinsippet i reguleringsteknikk. Det er minus 190. Hva betyr det? Jo, det betyr at for at avviket skal bli null, så må jeg senke farta med 190 km i timen. Da får jeg avvik til å bli null. Vi ser litt nærmere på det. Her er skalverdien 50. R-verdien måler vi med speedometeret her. Og øyet, det registrerer både skalverdien, altså fartsgrensa, og R-verdien, altså farta på speedometeret. Og så gjør den en beregning, sånn som jeg viste i det forrige eksempelet. For alle som kjører bil, motorsykkel, moped, de gjør denne matematikkberegningen hele tiden, kontinuerlig, uten at de tenker over at de gjør matte. Og beregner et avvik, og så finner hjernen også ut hva den skal gjøre for å få avviket så nær null som mulig. For å kunne regulere, så holder det ikke med bare en R-verdi og en skalverdi. Vi får sette opp hva vi har her til nå. Vi har en skalverdi. Og vi har en R-verdi. Men for å få de så like som mulig, så må vi ha noe vi kan endre på. Det kalles for et pådrag. Hvis vi ikke har noe pådrag, altså hvis vi ikke har noe vi kan endre på, så kan vi heller ikke regulere. I bileksempelet vårt så er pådraget en blanding av bensin og luft, hvor mye bensin og luft vi sender inn i sylinderen. Dette er en gammel bil, så er det forgasser. I nye biler så er det innsprøytningssystemet, men prinsippet blir akkurat det samme. Så her, hvis vi starter her, så er R-verdien 0, skalverdien er 50, altså må vi gasse på. Så gasser vi litt for mye på, R-verdien blir mye høyere enn 50, da må vi slakke av på gassen. Og sånn jobber vi kontinuerlig, vi beregner avviket, og så tilpasser vi
pådraget vårt. Så det viktige her er at for å regulere, så må vi ha en skalverdi og en R-verdi, og vi må ha noe vi kan endre på, et pådrag. La oss sette det opp i et skjema og systematisere litt. Vi har skalverdien, som var fartsgrensa vår. Vi har R-verdien, som er den farten vi virkelig har, målt med speedometret. La oss si at vi kjører i 45 nå. Så har vi et symbol her borte, en sirkel. Så har vi en minus der og en pluss der. Det symbolet betyr at vi skal ta skalverdien og trekke fra R-verdien. Så vi har 50, og så er R-verdien 45. Da får vi avviket som er 5 i dette eksempelet. Det var avviket. Det går inn i regulatoren, og i vårt eksempel så er regulatoren hjernen. Hjernen får beskjed nå om at farta er 5 km lavere enn skalverdien, altså avviket er 5, vi vil at det skal bli 0. Da finner hjernen ut at den må øke pådraget som var gasspedalen vår i dette tilfellet. Prosessen, det er bilen som beveger seg. Det er prosessen vår i dette eksempelet. Og når pådraget nå øker, fordi hjernen vår har funnet ut at vi må øke pådraget for å få avvik til å bli null, fordi farta er litt lavere enn fartsgrensa, så får vi en ny R-verdi. Kanskje vi har øket til 50 nå. Sensor, som står her, det er speedometret vårt. Sensor, det er et generelt begrep for måleinstrumenter. Og i vårt eksempel så er det et speedometer. Speedometer. Hvis du skal regulere trykk, så trenger du en trykkmåler, og hvis du skal regulere temperatur, så trenger du en temperaturmåler. Men i vårt tilfelle, hvor vi skal regulere farten på en bil, så trenger vi et speedometer. Til slutt så må vi se på det som står her, prosessforstyrrelser. Fordi, tenk deg at bilen var sånn laget at du kunne sette gasspedalen. Her er gasspedalen med foten på her. Hvis du kunne sette gasspedalen i en bestemt stilling og alltid få 50 km i timen i den posisjonen, hvis du visste at så mye gass vil alltid gi 50, da hadde du ikke trengt noen regulering. Men sånn er det jo ikke. En bestemt posisjon på gassen kan gi mange forskjellige hastigheter. Nå ser vi bort fra gir og sånn. Vi tenker vi kjører bare i ett gir her. Men allikevel så blir ikke farta alltid 50, selv om du setter gasspedalen i en posisjon som du tror at skal bli 50. Hva er det som gjør at det ikke alltid blir 50? Jo, det kan for eksempel være at veien er tørr eller våt. Det har noe å si på friksjon på bilen, og vi endrer farta. Det kan hende at du har oppoverbakke eller nedoverbakke. Det har noe å si. Hvis du kommer en bratt motbakke, så synker farta hvis du bare holder gasspedalen i samme posisjonen. Det kan være at du har asfalt eller grus. Det har også noe å si. Det kan være medvind, eller det kan være motvind. Og mange, mange andre ting som forstyrrer prosessen vår, som gjør at vi må hele tiden kompensere. Og disse tingene, de har vi ikke kontroll over. Vi må bare prøve å kompensere for det. Så det er prosessforstyrrelsene våre, og det er disse som er årsaken til at vi faktisk trenger et reguleringssystem. Så kan du teste deg selv da. Hva skal det stå her? Skal jeg fylle ut fasitsvaret etter hvert? Her skal det stå, ja det er riktig, skal. Og her borte skal det stå, det er riktig, her skal det stå R. Og hva er det som måler R-verdien? Jo, det var sensoren. Hvis vi tar skalverdien og trekker fra R-verdien, hva får vi da? Da får vi avvik.
Avvike, hvor går det inn? Ja, riktig det. Det til regulatoren. Og regulatoren, hva det den gjør? Jo, den endrer på pådraget. Pådraget, hva påvirker det? Jo, det påvirker prosessen. Og hva det som forstyrrer prosessen vår? Jo, det disse prosessforstyrrelsene. Så oppsummert til slutt, nå har vi sett på hva regulering er. Det altså å prøve å få avviket så nær null som mulig. Og da kom det noen faguttrykk, det var skalverdi, R-verdi og avvik. Så har vi sett på hva pådrag er. Pådrag det nødvendig for å kunne regulere. Og så til slutt så vi på hvordan en reguleringssløyfe var bygd opp med regulator, prosess, sensor, skalverdi, R-verdi og så videre.